det er veldig kjekk. Jeg tredje, og jeg har veldig så lært ikke å lage pinnebrød. Og da begynner vi med ingrediensene. 2 kopp mjøl, 2 skjei sukker, 2 skjei bakepulver, 1 halv skjei salt, og ost og persille, og 5 skjeier olje. Og helt til slutt tar vi vann. Og nå kan vi begynne å bake. Da begynner vi med koppene. 2 kopp sukker. 1 halv skjei salt. Og så olje. Persille. Nå skal vi raspe opp ost, som er kjempegodt. Og nå begynner vi med å ta inn alle ostene. Til slutt tar vi vann. Og nå trenger vi å kvise. Ta alt sammen og røre det godt med hendene. Det er litt rart at vi ikke bruker noe annet enn hendene. Det kunne vært rart om alle ting ble brukt med hendene. Og hvis du jobber hardt og får det vekk, bra. Du kan ta litt mjøl på, men du må ta sånn hele pakka som jeg gjorde da jeg var liten. Det er hardt arbeid. Og så må du prøve å jobbe innover, ikke utover. Men til slutt så blir jo ballen nesten som en sprettball. Som man bruker på basketbanene. Men hvis man bruker den ute, da tror jeg ingen spiser den. I hvert fall ikke jeg. Og så må vi legge den i boksen, for nå er nemlig klar. Og nå skal vi snart opp i bakkesprettskogen. Sånn, nå er den godt bakka. Nå kan vi begynne å sette alle tingene i korga. Nå er vi klar å reise. Og nå kan vi gå. Hæ? Kom her, her er det masse. Ja! Jeg gleder meg selv til å spise pinnebrød. Sånn. Ja. Men meg selv! Ikke bare for en bord, det er jo det vi skal bo i. Nå er jeg så sulten at jeg må begynne å lage mat. Først gjør du sånn, og så lager du en litt sånn her fart. Og så kan du strekke litt på sidene, og så begynner du å rulle den sånn. Og så må du passe på at sidene ikke blir så tjukke, for den må liksom bli lang. Nå tror du den er nok lang, kanskje du kan strekke litt på den her. Det er lurt å gjøre en ball, for da kan man stikke opp her.
Og da kan man rulle den rundt. Jeg kjører flammen her. Her er det helt sant. Nam. Dette tror jeg det beste jeg har smakt.